Velkommen tilbake igjen, det nok en gang tid for deg. Og dagens kamp om betydelig karakter. I denne kampen skal 15 års vennskap sendes på prøve når kampen står over titlen Norgesmester i wrestling. Bjørn Sem har holdt titlen to ganger tidligere og har endelig kvalifisert seg for å forsøke igjen. Som motstander så står Norgesmester Garm Støylen som vet hva titlen verdt for dem begge. Begge to har lovet hverandre å holde vennskapet uansett hva som skal skje i kampen, men når kampen står om titlen, legges vennskap til side, og kun den beste står igjen med seier når kampen avgjort. Denne kampen ble gjennomført med dommer Svein Eldøy på forespørsel fra begge parter. Yeah.
minutter, 5 minutter. Ligg nå, Håre! Ligg nå, Håre! Ligg nå, Håre!
Knepen seier I denne kampen. Faktisk så knepen at Garm ikke trodde det kunne være sant at det var over, og garantert hadde mer på lager mot monstre fra Holmenkollen.
Bjørn selv og alle hans fans skulle sikkert ønske det var annerledes, men Bjørn virket veldig sliten på slutten, og det var også noen hundredeler for sent ute med å bryte opp pinnen. Dommerens ord står uansett alltid sterkest, og ved å studere opptak i sakte hastighet ser vi alle at Svein Eldhøy gjorde riktig avgjørelse og gjorde ære på forbundets regelverk ved dommen. Før vi avslutter i dag, vil jeg minne om at alle torsdager er tid for deg på wrestling.no med masse nyheter og ny kamp på VebTV. Før henteslag i mai, så skal du få Garms siste ord og en liten overraskelse på slutten. Jeg er Norges mester. Jeg er deres Norges mester. Jeg er forbundets Norges mester. Og alle de der bak. Alle de der bak som er livredde for denne dagen. Alle de som korsa seg da Grizzly Olsen annonserte at Garm Støyen var Norges åpne Norges mester, og Gud måtte hjelpe oss alle. Uansett hva dere gjør, så kan dere aldri fjerne at Garm Støyen har vært deres Norges mester. Ja! Du, kom hit. La oss få noen virkelig gode bilder. Du, ja. Kom igjen! Kom igjen! Se hva du har lært deg også. Ikke verst. La meg få se på den der. Oh! Dette er til dere, alle der bak. Alle som bestemmer. Alle som har satt mine partner opp mot meg i 12 år. Alle som ville stå i veien min. Hør dette. Husk dette. Si meg, hvem er jeg? Garm Støvlen. Ja, ikke glem det. Jeg vet hvem du er. Du er den mannlige utgaven av tøydokka Anna. Du er en forkledd halvfeit nerd! Og jeg vet at du er feig 11. mai i Bullsalen. Så slipper du faen ikke unna! Alle vet at jeg er så jævla ærlig, og det har alltid vært mot deg. For jeg snakker alltid sant!